Liv Ribermoen, du har vært på Tea Time-besøk. Hvordan var det? Det var utrolig hyggelig og interessant. Vi har snakket om veldig mange forskjellige temaer, og jeg har lært mye. Det var veldig hyggelig, ja. Jeg er veldig glad at nordmenn kommer hos meg. Uansett, jeg fikk besøk, det var ikke Tea Time, men foreldre til hvor min datter går. Vi hadde en vennegruppe før. Og så når de har bursdager, så de kommer, eller når de har besøk. Men Tea Time, det er veldig, så synes jeg, en god idé. Men jeg håper, som jeg sa i sted, da vi er åpne, men jeg håper at andre muslimer gjør dette. De som har litt lukket. Og det er ikke bare nordmenn som er lukket, det er også muslimer. De vil ikke åpne seg på den samfunnet. Og det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke det. Hvorfor er denne typen av møter viktig for deg? Jeg tror at i den tiden vi er inne i nå, så er det utrolig viktig at vi snakker med hverandre og ikke om hverandre. Og Tea Time er en veldig god mulighet til å møtes på tvers av etnisk bakgrunn. Takk skal du ha.